Dette er radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3. Skikkelig sydlandsk stemning her da. Ja da, det var, men det er ikke så sydlandsk da, for det var Carpe Diem. Men de er jo litt fra Sydlandet, de er ikke det da, fra syden? Jo, litt, litt grann sydlandske er det jo. Men de er, altså, de er godt integrerte de. Ja, det er. Og, altså, er det noen, altså... altså artister, som mørke artister da, mørke i huden artister som er integrerte, så er det de. De er så integrerte at de har lagt fra seg da aksang fra eventuelt sydlige land og tatt på seg en talefeil i stedet. Ja, han enig, ja. Så det... han synger sånn, han veldig tydelig. Jeg synger rapper. Ja, men han har skjønt at når han kommer til Norge med sin kraftige aksang, så må han snakke ekstremt tydelig for å gjøre seg. Du sier at han er første generasjons innvandrer. Likevel så godt integrert. Ja. Jeg tror en annen generasjon, sier. Ja. Ja. Det min spådom, og det bare jettekonkurranse. Du regner med at i fremtiden så blir han en andre generasjons innvandrer. Jeg gjetter, er det jeg sier, unnskyld. Jeg snakket feil, og det må man tillate. Såpass stor takhøyde er det her i radioresepsjonen. Ja. Velkommen skal dere alle sammen være til to lettbeinte timer frem til klokka blir 12. Hallo! Og jeg bare sa... Hvis du, vet du hva? Jeg tror det kan være mye mer behagelig for folk å høre på hvis du ikke fniser i alle setningene. Tenk at det skal være en rytme når vi prater. Tenk på rytmen. Ja, okay. Ja, men fortell litt om hva programmet er, for det er sikkert veldig mange nye lyttere nå, etter at sommerferien er over. Er sommerferien over, Tore? Sommerferien over. Men akkurat. Det er greia å få. Det har ikke gitt noe ordentlig godt svar på hva programmet er. Programmet er et lettbeint underholdningsprogram som skal skape glede der også lytterne måtte befinne seg. Mm. Ja. Ja, det er noe mer enn det vi trenger å si. Det var mer tilfredsstillende nok for meg i hvert fall. Vi begynte altså med, da, med Carpe Diem og 24 Gods. Det er altså... 24 Gods? Ja, da, det er et ordspill. Humoristisk innsmett. Ordspill på 20 Gods. Mm. Greit. Fint det. Jeg kan fortelle litt om hva som skal skje i sendingen i dag, hvis det kan være interessant. I tillegg til den store snackstesten som vi har startet nå etter sommerferien, så skal vi i tillegg ha... Dilemmaspalten. Yes, sir. Og det er en av de mer de gode spaltene vi har. Men kan jeg bare få si om snackstesten at vi i dag det er jo en internasjonal snackstest. Og forlatelse, det mente jeg å si. Ja, det er en internasjonal snackstest, og i dag skal vi teste snacks fra utlandet. Ja, det stemmer. Ferdig. Vi skal teste denne. Og? Vi skal teste denne. Ja. Og hvis du klarer å gjette riktig, så får du autofilbilen, som er, altså det, nå er jo programmet lagt ned. Ja. Vi så den her i dag morges, fylte bensin på den, en eller annen merkelig grunn. Her på NRKs egen bensinstasjon. Mm. Og den får du, vi skal signere panseret for dere med en vannfast tusj. Mm. Og hvis du klarer å gjette da hvilke to godteri, for det er veldig vanskelig. To snacks. Ja. Og jeg lover deg at vi skal, altså hvis du klarer det der ute, så får du autofilbilen. Mm. Så vanskelig tror vi det er det i dag. Så det er altså dette. Og si dette, ja, da er du et geni. Og dette. Ja, ja, det er fint. Vi skal også møte Dan Sverre Nilsen. Ja. Og det blir altså det ene med det andre. Ja, det er en kjempefin mandag. Mm. Kult. Vi har fått nye jingler også. Kan vi ta en ny jingle, Tore? Ja. Vi spiller en jingle, bare sånn P3-jingle. Ja. Dette er P3. P3. Det er, altså... Du kan høre at det her koster penger. Dette var ikke billig. Altså, disse jinglene har blitt laget i England. Nei, det er ikke sant. Så sendt på data, altså på e-post, til Norge, og nå bruker vi det. Vi har hatt en kvinne her også som har gjort en mega-innsats, skal være sagt. Er Funky Buddha som har laget det, eller sånt? Ja, det er noe sånt. Kan jeg få høre en til? Tar en litt kortere enn, eller? En annen kortere enn, ja. P3. Hører du på P3? Fyser, hvis ikke det rocker roll. Det er så godt lydlogo der. Du får høre ganske mye når du hører på Peter fremover. Dette her er med rock, og ereksjonssangen til humororkestret Turbonegger. I got erection. P3. Hører du på P3? Neida. Det er ikke en tøff låt dette her da. Det er litt flaut da, i hvert fall. Jeg vet at mora mi hører på. Ja, ja. Sånn sett er det litt, kan være litt pinlig for de som jobber her i hvert fall. Tenk deg hvordan Hank von Helvete og Happy Tom, tenker han hver gang de er på konsert. Nei, mora mi kanskje hører på. Ser de streames live på P3-TV. Ah, så jævlig flaut. Man synger at det er ereksjon, og så er jeg 37 år gammel. Ja, og så kommer man hjem, og så sier hva han, hvorfor synger du sånt da? Ja. Og så er det vanskelig å forsvare, når det er overfor moren sin. Ja, men der er noen som har sånne familier som kan forholde seg helt naturlig til sånne ting som ereksjon og sånn. Sånn at, jeg mener... Ofte gjerne hedonistforeldre som er glad i fri sex og narkotika og sånt, og det er jo sikkert disse foreldrene. Foreldrene til Turbonegger er nok det. De er nok det. Ja. Jeg husker, altså jeg kunne ikke se klining
seng jeg, på dynastiet, uten at fatteren sa «Får se om vi får noe ordentlig action her, da». Ikke sant. Og da tenker jeg ikke på seng-action, da tenker jeg på skyting. Skyting, bilkjøring og sånt, ja. Jeg tørte ikke å høre på musikk hvor de sa «fuck», bare fordi at de skulle poengtere at de sa «fuck» i sangen, og det er helt unødvendig for det kunstneriske da. Hvem har så poengtert det? Jeg var redd for at foreldrene mine skulle poengtere det. Tore, du hører på «fuck music». jeg vet ikke, det var ikke naturlig å si «fuck» i popmusikk før på midten av 90-tallet, så vidt jeg har forstått. Nei. I hvert fall bare i undergrunnsmiljøer og sånn. Så det synes jeg var litt skummelt. Hva skjedde i løpet av de siste 24 timer, spør jeg, og har dere noe å bidra med? Er det ikke helg? Det er helgen. Det er helgen, ja. Helgen. Kan begynne du, Steinar? Ja, begynne du, Steinar. Det har skjedd så mye i helgen. Jeg har... I går så tok jeg meg en sykkeltur ut til Bygdøy. Ja, her en nydelig naturskjønt område, tusen takk. Bare for å se på småbarn? Nei. Småbarnsgutter? Hvorfor sier du sånn? Nei, det var veldig dårlig. Skal jeg si hvorfor Bjørte sier det, Tore? Det er fordi det er det første han tenker på når han tenker på Bygdøy, er strendene der, og alle de nakne småguttene som løper. Gamle grisen, ja. Nei, jeg var der og syklet for å motionere. Jeg plukket epler og matet blant annet en hest med eplene jeg hadde plukket. Eller tre hester. En hest, et føll og en pony. Som var i samme familie, eller er ikke pony i samme familie som hest? Jeg tror... Er det hvis en hest får en pony, litt som at et menneske får et barn med Downs syndrom, for eksempel? Nei, jeg tror det er mer... Altså, hvis en menneske får... menneske får, altså kanskje en mørk unge da. Mm. Ja, mens begge foreldrene er lyse, hvis du skjønner. Ja, hvis du skjønner. Ja. Sånn tror jeg det er. Ja. Eller om hvis to mørke får en hvit på et barn. Det er helt likt spillingen, hvilken farge man er. Men så, ja, jeg matet hestene, og så kikket jeg litt på kuene, og det er ikke flaut. Det er helt naturlig. Det er nakne da. Det som var, jeg må fortelle dette her, og dette høres kanskje litt griset ut, men det var rett og slett en liten naturopplevelse jeg hadde. Ja. Det var en ku som sto med rumpa til meg, og vaginaen da. Oi, sant. Rumpa og vagina til meg. Og så står jeg der og kikker på rumpa, naturlig nok. For jeg ser at det begynner å skje noe der. Den, altså, ser du vagina altså? Du har din avis foran deg med, du har det klippet ut to hull. Ja. Jeg stod der i joggebukse og så på kuene. Hadde du bare joggebukse? Neida, jeg hadde ikke det, jeg hadde jeans. Uansett, så står jeg der og ser på den kua, og ser rumpa begynner å gå inn og ut. Og plutselig så kommer det en svær kukabel ut. Nei! Og det, vet du hva? Det var all right. Ja. Det var all right å se. Ja. For det hadde jeg aldri sett før. Jeg er 33 år, aldri sett en ku som altså, åpner avhånden sin. Men du har vel ikke sett etter det heller? Du har ikke lett etter det før nå? Ikke før i går. Nei, da tenkte jeg, nå skal jeg prøve å få sett det greiene der. Akkurat. Vil du dra ut dit igjen og se en annen dag, tror du? Hvis det er fint vær, så. Det er fristende. Jeg tar med meg en bøtte med epler, og så... Jeg tror du kanskje skal tilbake neste helg. Men ta med deg en sånn stor sånn sekk med stol på, og så kan du sitte og spise epler og se kuer som driter i ansiktet på deg. Og som du er så glad i. Ja. Ja, det var litt om min helg. Bjørte, fortell litt om din helg, da. Jo, det skjedde ikke. Det var en ganske rolig helg. Hvis det ikke skjedde så mye, så kan du gjøre det veldig kort, ikke sant? Jeg gjør det veldig kort. Jeg kan si det siste som skjedde var at jeg hadde veldig store ambisjoner for morgenkvisten i dag. Jeg satte klokken på vekking til 6:30, for jeg tenkte jeg skal stå opp og trene. Så ringte klokken 6:30, og så... Satt jeg den på 7:30 og så videre. Ja, lurt. Det er så menneskelig. Det er så menneskelig. Jeg elsker deg for det greiene der. Du viser bare de menneskelige sidene til lytteren også. Det er ikke tull. Nei, det er ikke tull det. Å, nei, ok. Jeg kan fortelle hva jeg har gjort. Jeg har i tillegg til å ha vært på Druen på lørdag, så har jeg lest den nye boken til Lars Saabye Christensen. Er du ferdig allerede? Ja, da, ferdig allerede. Er ikke så lang den? Den er på 300 sider eller noe sånt. Ja, men det er ikke Beatles. Nei da, den er ganske store bokstaver i den, for han skriver jo for alle, ikke sant? Så at alle skal få nyte denne boken. Han gjør det han tenker penger, han tenker cash. Han, det er ikke til og med å tenke penger, for denne boken var vel, selv om den var flott skrevet, noe unødvendig. Ah, var kjedelig? Det var litt rann kjedelig. Ok, så ternekast? Ternekast 4. Internasjonal ternekast da? Internasjonal ternekast 3. Ok. Norsk 4 også? Ja, ja. Så det er det, ja. Okay. Ja. Vi anbefaler ikke den boken her. Gjør vi ikke det, nei. Gjør ikke det, nei. Men vi støtter våre styrker i Afghanistan, det gjør vi. Ja, selvfølgelig. Og går for JAS-gripen i valget om nytt jagerfly til Norge. Helst Apache-helikopter, men vi skjønner at det ikke er et seriøst alternativ. Ja, og så går det an, jeg skal bare ta en litt kort sånn nyhetsoppdatering her nå. Ja. Du får også kreft og snus, nyheter, og man blir blind av å drikke Pepsi Max. Ja. Kan også bare slenge meg helt på slutten her, at jeg har fått en e-post fra CERN i Schweiz, en student som er der nede, som heter Lars. Ja. Han sier at det ikke er noe stress med å løpe på bygården, for det tar flere uker før de får varme opp den reaktoren der nede. Altså det som skal skape da et svart hull og sluke hele jorda. Det går flere måneder før maskinen brukes på energinivåer som ikke har vært forsøkt tidligere. Men det vi sa da er at altså, når vi først bestemte oss for å gå på bygården på onsdag, så går vi på bygården på onsdag. Ja, det er tirsdag strengt tatt, men ja.
kan gå tirsdag og onsdag for min del. Ja, for min del også. Vi skal høre den svenske gruppen Parken. Dette her er morsomt. Mange som tror at det er en slags svensk utgave av The Cure. Feil. Ja, det kan vel hende at det er. Ja, det kan vel skje. Er det humormusikk? Ja, litt. Ja. Humor i melodien. Litt som dataspillmusikk. Ah. Ja, akkurat. Dette her er jeg har vært vilsen, Lisa. I radioresepsjonen på NRK P3, send oss et dilemma 1987. Kodord er resepsjon. Radioresepsjonen. Oh, yeah! Tore. Du hører på P3. Vi skal bare spille noen nye jingler for dere, for vi har fått det som heter en ny jinglepakke her i kanalen, og det byttes ut sånn, ja, med 5-6 års mellomrom. Nå har vi virkelig pusset opp, synes jeg, og det, nå synes jeg det låter jævlig rått. Altså litt jinglehistorie her i P3. De aller første jinglene som ble laget i P3, i hvert fall de jeg husker, var det Charlo Halvorsen som hadde stemmen til, altså sjef for underholdningsavdelingen her i NRK. Da hadde sikkert også finansminister Kristin Halvorsen en finger med i spillet på en eller annen måte, enten i form av inspirasjon, eller? Jeg tror ikke du skal si finger med i spillet. Det er et par, ikke si finger med spillet. Men, og etter det så var det var det noen sånn, litt sånn dødperiode hvor man lagde litt sånn generelle jingler, jeg husker ikke hvem det var. Nei. Så var det en som heter Vidar Brennodden. Han var drivende dyktig. Og faktisk, National Rap Shows egen Tommy T lagde også en jinglepakke. Den ble liksom byttet ut ganske fort. Ja. Det var sånn jingler som sa, veldig bra kanal, sa det sånn. Ja, stemmer det på litt gebrokken, ja. Men det som er kontroversielt med den nye jinglepakken, det at da har NRK gått ut av sitt eget hus og kjøpt jinglepakke i England. Ja, og det var ikke Funky Buddha, de som har laget disse jingleheter, det var altså Wise Buddha, smart, i samarbeid med Buddha, vår egen jinglemaker her i P3, som heter Lilian. Mm. Ja, det var litt moro sikkert, for folk kom litt under huden på kanalen. Hvorfor ikke lære litt om P3? Det er jo en institusjon i Kultur-Norge. Ja, det har faktisk blitt det. Mm. En jinglepakke koster jo cirka fra sånn 20 000 og oppover. En veldig billig jinglepakke da. Ja. Men så du får ingen jingler under 20 000? Nei, det tror jeg. Du kan kanskje få en bitteliten kort en, men at hvis du skal ha noe av kvalitet, så er det fra 20 000 oppover. Men at dette her koster nok mye. Sier du jinglepakke? Er ikke en jingle. En jinglepakke er en pakke med mange jingler. Ja, det er det jeg sier, men at når du sier, så spør Tore, men du får ikke en jingle under 20 000. Nei, det får kanskje en liten jingle, sa du. Ja, for under 20 000. Ja, men det pakke vi snakker om her, ja. Så en liten jingle koster da opp til 20 000 kroner. Ikke en jingle, en jinglepakke. Du kan få en liten jinglepakke til under 20 000. Nei, det kan du ikke. Nei, det går ikke det. Det er så fra 20 000 oppover. Fra og med 20 000, ja. Så får du jinglepakke. Okay. Men du, dette låter så bare... Jeg stopper deg der. Ok, du gjør det, ja. Er ikke det greit da? Jo, det er kanskje like greit. Ja, jeg tror det er like greit. Folk sender inn dilemmaer til oss. Det er veldig hyggelig. Det er veldig bra. Men vi trenger noen litt vanskeligere dilemmaer enn som Simen har skrevet her på SMS. Hvem vil du helst våknet med? Jan Thomas eller Jan Teigen? Det er vel ingen tvil. Det blir Jan Thomas. Ja. Det blir selvfølgelig Jan Thomas, for han har den deiligste kroppen, og det kan du ikke stikke under en stol, uansett om du er gutt eller jente. Men hvis du kan aldri så heterofil. Men hvis du bare skal våkne opp og tenne deg en røyk på sengen, så... Det er større sannsynlighet for at Jan har altså Jan Teigen altså, har en pakke med sigaretter i nattbordskuffen enn det Jan Thomas har. Altså, hvis det er snakk om røyking, så vil jeg våkne opp med Jan Teigen, jeg også. Ja, ok, ja, det er bra. Men når ble det snakk om røyking? Jeg skjønner ikke hva det har med røyking å gjøre. Det er Bjørte som aldri våkner opp. Først han gjør at han tar seg en sigg. Ja, jeg tenker hvis du bare våkner opp, tar en sigg og sitter og prater litt i senga, så kanskje Jan Teigen. Så dilemma var litt verre enn faktisk hadde trodd da? Ja, ja. Ok. 1987, kodord er resepsjon hvis du har et dilemma til oss. Du kan også bruke e-post rrkrøllalfa.nrk.no. Nå skal vi høre House of Pain og Jump Around, og så etter det skal du få møte Dan Sverre Nilsen som... Ja, som er kjempeglad i sånn humor. Han har egen humor. Ja, det er min humor, sier han. Ja, det er min humor. Det er sånn humor som bare oppstår i hverdagssituasjoner og sånn. Akkurat, det er han interessert i. Det er han kjempeinteressert i. Skal høre en reportasje om Dan Sverre Nilsen. Eller en sketch, sånn det var en sketch. Ja, det er nesten en sketch. Oi, hei. Sketch slash reportasje, ja. Er det mulig? Det blir spennende. Nei, nesten. Jo, det er reportasje. Nei, det er sketch. P3. Hører du på P3? Reisen på reisen, Dan Sverre Nilsen her. Ja, jeg har sagt det før, men jeg sier det igjen, at det vanligvis så kaller jeg meg for det Sverre Nilsen. Ikke Dan Sverre, men det Sverre, som er dessverre, ikke sant? Humor. Ja, det er i hvert fall min humor, og det kan ingen ta fra meg. Du, nå holder køller på å sage ned et tre. Køller, hva er det du holder på med? Nei, jeg holder på med å sage ned et tre. Ja, jeg ser jo det. Ja, ja, du får bare holde på og fortsette med det der da, å holde på å sage ned et tre da. Ja, det er, ja. Ja.
plastikk. Ned og ramle ned gallene veien. Å, ikke få det over deg! Hekken, han fikk hele stammen i knollen. Og det er min humor. Kølla, går det bra med deg, eller? Han er død som en sild. Jeg ler meg igjen. Det er min humor. Altså, jeg bare elsker sånn der humor som bare oppstår i helt vanlige, hverdagslige situasjoner. Det er min favoritthumor. Det kan ingen ta fra meg. Akkurat som i Amerikas funniest home videos. Fy faen, for en fin hund du har. Tusen takk for det. Er det en puddel, eller? Du ser vel at det er en schæfer? Ja. Bare humor fra min side. Kan jeg klappe han? Ja, vær så god. Hun altså. Og så? Bare litt mer humor fra min side. Ja, en grævla fin hund du har, altså. Og så fin. Oi! Helvete! Du må ikke provosere den. Nei! Oi! Nei! Slipp! Armen min! Nei! Au! Au! Det er jo litt humor også, da. Jeg har akkurat så det er vondt og humor på en gang. Au! Au! Det kan ingen ta fra meg. P3. Ja, det var Nick Cave og Kylie Minogue med Where the Wild Roses Grow, og det er vel Nick Cave som har finnet på dette samarbeidet. Ja, og det er vel, de hadde vel aldri samarbeidet hvis ikke de kom fra den samme rare øya der nede langt ut i havet. Nei, ikke sant. Det er akkurat som Bjørn Eidsvåg skulle samarbeide med Linni Meister, for eksempel. Ja, det kunne jo godt at de er fra samme halvøy, for å si det sånn. Jeg tror ikke Bjørn vil leie seg for et samarbeid med Linni Meister. Nei, jeg tror det har vært noen kontakt der også. Ja. Synger hun noe særlig, Linni? Bjørte, du som er Linni Meister-ekspert? Ikke så mye jeg har hørt henne i det siste. Hun har jo dessverre ikke blitt playlista på. Men hun har gitt ut platen. Hva synes du? Hvordan er platen? Jeg har bare hørt den ene sangen, men den er topp. Ja. Den er topp, ja. Så Bjørn Eidsvåg, hvis du hører på, kanskje et samarbeid med Linni Meister kunne fått fart på karrieren din? Nei, altså, han trenger ikke noe fart. Men Linni Meister trenger litt fart på karrieren din, da. Yes. Vi skal kjøre Dilemmas, vi. Hva vil du helst være? Vil du hatt det? Herregud, får en søk problem til deg. Nei, fy faen. Faen, det er vanskelig, ass. Det er noe sikkert på oss. Må jeg velge den ene? Dilemmas! Dilemmas i radioresepsjonen. Hei! Nå er det veldig mye hvem vil du våkne opp med dilemmaer her, ja, det er greit det. Kanskje vi kan vie sendingen vår til hvem vil du våkne opp med dilemmaer. Jeg synes ikke vi skal bare ta det, men det er litt morsomt dette her fra han er ikke fra Star Wars, nei, det er Yoda fra Star Wars. Okay. Her kommer dilemma. Det er ikke Yoda fra Star Wars. Nei, okay. Det er en del av dilemma. Det er ikke en hilsen fra Yoda. Nei, skjønner. Dumt at du røpte det så tidlig. Dumt. Det er ikke vits. Nei. Det er ikke en one-liner. Vil du våknet opp med Jahn Teigen eller Yoda fra Star Wars? Og det er et litt tøffere dilemma enn... Men det er karakteren Yoda, ikke skuespilleren Yoda. Det er ikke et skuespill, det er jo en... Er det ikke et skuespill? I dilemma så må man jo tenke at det er en virkelig person, Yoda. Ja, men han er, må jo være en skuespill. Altså, en eller annen må jo spille Yoda. Men Jahn Teigen er jo heller ikke en figur. Til for altså, lyttere av radioresepsjonen som ikke har hørt om Star Wars, noe jeg tror jeg er veldig, veldig få da, så er da Yoda er ikke en skuespiller, og Star Wars er ikke en dokumentarserie i 6 deler. Nei, men jeg synes det som er litt rart her, at man må jo ta utgangspunkt i at Yoda er en person som for eksempel bor i Los Angeles, siden han er skuespiller der, siden Jahn Teigen er en person. Nei, du må jo ta utgangspunkt i at han er den han er i filmen, selvfølgelig, og at det er da en virkelig person. Ja, han læremesteren som setter verb i slutten av setningen, som er sammen med han eller Jahn Teigen, vil jo heller vært sammen med Jahn Teigen, det er mye koselig. Nei, det er ikke... De fuller livsvis om begge de to. Nå snakker vi en og en her. Rekkefølge på det? Nei, det er ikke en rekkefølge, men gi et lite signal, og så skal du få ordet. Men altså, Jahn Teigen... Vil et nikk være tilstrekkelig? Et nikk er tilstrekkelig, eller en liten finger i været, eller to fingre for replikk. Altså, det er ikke det. Hvem vil vi være sammen med? Hvem vil man våkne opp med? Mm-hmm. Og jeg tror jo, altså, selv om jeg tror at Jahn Teigen kan ha en relativt dårlig ånde når han våkner, så tror jeg i hvert fall Yoda lukter dritt, for han dusjer vel ikke særlig. Nei. Eneste som er litt gøy, også, hvis man tar utgangspunkt i at man våkner i deres respektive leiligheter, så vil jeg heller se leiligheten til Yoda enn leiligheten til Jahn Teigen. Ja, han er bare hule, sikkert. Ja, han er død, vet du. Men han, jeg
Ja, han er død. Han døde han. Ja, riktig. Men gå rundt i leiligheten, eller gå på huk rundt i leiligheten hans, så kikker hva han har i kjøleskap og sånn. Det kan være litt gøy. Ja, drikker Yoda kaffe og sånne ting. Akkurat som du drikker Tore-kaffe når du er hjemme. Eller Jan Teggen-kaffe. Man kan jo kalle det, hvis det den kaffen jeg foretrekker. Jeg foretrekker Kjelsberg-kaffe. Ok. Tror du selveste Kjelsberg foretrekker Kjelsberg-kaffe? Nei, nå skal jeg gå og ta meg litt Kjelsberg-kaffe. Hvem vil våkne opp med Kjelsberg eller Yoda? Nei, nå, den humoren der, sånn, nei, det er for lang humor. Det er for langt. Tankerekken er for lang, Bjørte. Ja, jeg ville våkne opp med Yoda. Jeg ville våkne opp med Yoda, ja. Jeg ville nok våkne opp med Yoda, ja, altså. Da kan vi bare ta en annen her valg mellom to, og det er hvilken karriere ville dere valgt, spør Knut. John Travolta eller Donald Trump? Jeg, altså, det er jo egentlig ikke Trump, dilemma. Jeg tror det er Trump. Jeg tror du driver Jørn og... Ja, det er ikke jeg som driver Jørn, altså, det er noen andre som gjør. Men jeg tror nok jeg ville valgt Donald Trump, fordi jeg synes at John Travolta har så mange teite roller. Blant annet er det mye dansing, og jeg er ikke noe særlig glad i å danse. Nei, du er ikke noe særlig flink heller. Ikke noe særlig flink, men han, en, flink John. Men han har jo en kanonkork med flyplass rett utenfor huset sitt. Ja, det er sant, men det kunne Trump sitt. Hatt også. Ja. Det har han kanskje også. Jeg vet ikke. Det er jo bare å kjøpe en tomt som ligger helt inntil Gardermoen, så har du jo på en måte flyplass inntil tomta. Ja, du er helt gæren av støyen, da. Ja, ja. Men greiene er at John Travolta sin flyplass er bare hans egen, så han flyr jo og setter fly på bakken der har det stilt når det måtte passe han. Det kan du ikke gjøre på Gardermoen. Nei, det er sant. Nei, det kan man ikke, men det er, altså, man kan ta sånne hoppeporturer da, innimellom. Jeg går for Trump, jeg i hvert fall. Jeg går for Trump, jeg også. Jeg går for Trump, jeg også. Da er vi enige om det. Skal vi se. Kan du ta et dilemma, jeg? Kanskje du kan ta et, ja? Ja, ok, vær så god. Jeg glemte å gi noen signal, jeg nå. Jeg bare gi signal, så snakker vi ikke og i munnen på hverandre. Ja, et nikk er tilstrekkelig. Kult. Fjerne alle fingre eller begge hender? Ja. Altså, bare ha stumper på i stedet for hender. Ja. Eller da ikke hender i det hele tatt. Du glemte å si at dilemmaet er sendt ut av Onaniel. Ja, jeg synes det var litt sånn underbeltested. Altså uten hender eller uten fingre er det man snakker om her da. Så man har på en måte palms fortsatt. Jeg ville nok valgt hender, for jeg har sett så mange fine krokløsninger som blir brukt på folk som mangler da, altså den ytterste delen av, av armene. Mm. Blant annet Katos Hall Pedersen. Jeg tror det er vanskeligere og mer finurlig teknologi å lage ekstra fingre. Men hvis du skal, hvis du skal sånn kjøre over krok, så må du ta av hele palmen og så bare sette den... Som jeg sa, da tar du hele palmen. Ja, okay, ja. Jeg velger noe, for jeg føler at hvis, jeg prøver å tenke, se for meg hånda mi nå. Hvis alle lytter kan se for seg hånda si og skjule av sin egen hånd, så skjuler man fingrene, så har man litt gripeevne faktisk bare med palmen nå. Ja, så man kan faktisk holde, jeg kan faktisk plukke opp snusboksen min bare med palmen. Ja, men du klarer du å ta ut en snus bare med palmen? Nei, men jeg kan stikke tunga med det og rote rundt og finne fisk opp igjen. Det er helt sikkert. Du har så styrke i tunga at du kan løfte deg lokk også? Nei, men jeg har to palms. Ja, riktig, dobbelt palm. Dobbelt palm, ja. Jeg går for palme. Jeg går for palme. Jeg går for palme, ja. Jeg går for hukke. Ja. Ok, 1987, kodord er resepsjon. Hvis du har et dilemma som er aktuelt for deg, som du gjerne vil ha litt hjelp med, og jeg vet jo at det er dilemmas verksteder rundt omkring som sitter som bare finner på dilemmaer for å sende inn til radioresepsjonen, og det er jo også hyggelig. Det skaper god underholdning her på Eteren. Dette her er The Hold Steady med Sequested in Memphis. Dette er radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen på P3. Hva vil du helst være? Vil du ha det? Herregud, får du en søk problem til? Nei, fy faen. Faen, det er vanskelig, ass. Det er noe sikkert på, ass. Må jeg velge den ene? Dilemmas! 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 I radioresepsjonen. Hei! Vi holder på med dilemmas her i radioresepsjonen, som du sikkert forstår der ute, og vi vil gjerne ha dilemmaer fra deg som hører på. Vi har fått inn mange, vi trenger strengt at ikke flere, men hvis du sender inn en som er knakende bra, så kommer det med på lufta da. Og så er det så sånn at nå har det blitt en overvekt av menn som sender inn igjen, som sier sånn, vil du ha hatt sex hver dag, eller aldri hatt sex igjen? Aktiv, bare formulert som en bra dilemma da. Veldig tungt på en siden da. Du skjønner hvorfor gutter med pubertal humor sender inn tekstmeldinger til programmet. For du tar det som eksempel. Jeg gjør det, og det beklager jeg. Vi har jo snakket så mange ganger om det penis i pannen, eller panne i skrittet. Panne i skrittet, er det det som er alternativet? Ja, at man bytter om, eller hvordan var det? Ja, det er morsomt å ha panne i skrittet. Altså, det der er jo et, det, altså, penis i pannen og panne i skrittet, eller... Ja, riktig. Eller bare, eller panne begge steder. Enten penis i pannen.
Penis. Det en ting. Ja, det, ja. Eller så er det penis og panneskrittet. Ja, riktig. Da du en penis i panne. Ja, ja, ja. Jeg tror faktisk det også panneskrittet. Men nå bygger vi under den fordommen om at vi er et fjollete gutteprogram, og det er vi ikke. Vi er, for vi er for alle, også for jenter, og det er mange jenter som hører på, og de skal også komme til sin rett. Vi er et pedagogisk takras akkurat nå. Vi sier det man ikke skal gjøre, og det er helt feil. Det har jeg sikkert lært en gang. Derfor skal jeg ta et riktig så flott dilemma fra Kathy. Hei, Kathy. Som har sendt inn til oss, og dette her er ryddig dilemma, og kan også være med på å lage god radiounderholdning, det er jeg helt sikker på. Hun skriver, bare spise bløtkaker resten av livet, eller bare grønnsaker resten av livet. Det er ikke noe Lea, det er et godt dilemma. Ja, nei, det er et ganske vanskelig dilemma også. Jeg vet hva jeg skal si. Det er jo veldig mange forskjellige typer grønnsaker, og så finnes det på en måte bare en type bløtkake. Dette her kunne du gjort inn i hodet ditt, og så kunne Bjørte fått sagt det viktige han skulle si. Nei, jeg hadde ikke noe, så må bare fortsette, Tore. Ja, og derfor tenker jeg med en gang, da har man muligheten til variasjon, og man lever jo antageligvis lenger, selv om det ikke har vært gjort noen forsøk på hvor lenge man lever ved å bare spise bløtkake. Jeg er ganske sikker på at hvis du bare spiser bløtkake, altså morgen, middag, kvelds, og sikkert... Spise alle måltidene, kan du ikke bare spise morgen og middag, så slipper du å spise bløtkake hele tiden? Han blir jo gjerne det. Ja, men det blir veldig fort... Nei, kanskje du ikke blir så fort sulten igjen etter å spise bløtkake. Men dette, altså dette melkefettet da, som man får gjennom fløten, går rett i hjertet og arterier og i blodårer. Ja, kolesterolen vil gå rett til hver sånn, så det er bare svært kort tid. Trene som en gærning å spise bløtkake hver dag. Nå snakker vi veldig oppover hverandre. Jeg tror vi skal prøve å unngå det. Du kommer ikke med noe vettugt. Jo, jeg sier bare at du, altså argumentet ditt er at man trener som et vilt helvete, og så spiser man bløtkake til alle måltider. Jeg tror det. Men tror du at det ville hjulpe mot kolesterol om at du trente som et vilt helvete og bare spiste bløtkake? Det er selvfølgelig, altså kolesterolet, det er bare en myte, dette kolesterolproblemet. Nei, nå gjør du det til, det er ikke noe myte. Jeg har lest en bunke med forskningsrapporter, det er bare en myte. Et lite knippe forskningsrapporter har jeg lest. Du har lest en forskningsrapport. Jeg har lest et ark, det har jeg. Ja. Jeg går for grønnsaker, jeg tror at da mister man mye av piffen etter veldig kort tid. Jeg tror man faktisk klarer seg lenger på bløtkake. Du vil få trynet fullt av kviser og veldig. Det er også en myte, jeg har lest tonnevis med forskningsrapporter på det. Det har ikke noe med søte godterier å gjøre. Jo, det har jo. Nå må du... Har du lest en bok med forskningsrapporter? Altså, jeg tror faktisk, for Tore, jeg tror jeg har lest faktisk forskningsrapporter om kviser, for han hadde ganske mye kviser da han var yngre. Ja, men jeg har utført eksperiment på meg selv. Jeg har spist Snickers, og da vet jeg at i løpet av ett døgn så har jeg i hvert fall minimum en kvise i ansiktet. Hvor i ansiktet? Hvor mange har du på det? Ikke hvor i ansiktet. Hvor som helst i ansiktet kan den dukke opp. Hvis du gnir fjeset ditt med Snickers, så kan jeg se en sammenheng. Nå synes jeg det ble usakelig. Ja, jeg går for grønnsaker, du går for bløtkake, Tore. Selvfølgelig. Ja, og du går for grønnsaker. Yes. Da skal jeg ta et annet dilemma som er noe helt annet fra Kenneth. Hei, Kenneth. Han skriver skohornhenner eller kyllingbeinhenner. Du kan også si at han er 20 år, født i dommedagens år. Ja. Oi, jeg trodde han mente kyllingbein, at du hadde bein som kylling. Åja, er det han mener, ja? Nei, jeg vet ikke. Jeg trodde det var så små kyllingbein som fungerte som fingre. Altså jeg også tolker det, altså du har enten skohorn på hendene, eller så har du kyllingbein på hendene. Med grillkrydder og kyllingfett og det hele. Nå tenker jeg bare, jeg tenker ikke lår, kyllinglår. Jeg tenker ferske kyllinglår, en nygrillet kyllinglår. Nei, Tore, nei. Altså kyllingbein er sånne små, tynne, akkurat, altså det kunne vært duebein da. Sånne små, ekle duebein. Hva slags fulebein det er, nei? Det er ikke lår eller bryst vi snakker om her. Nei. Vi snakker om kyllingbeina, de tynne, små, ekle kyllingfuglebeina. Ja, de har jo ingen hensikt. Jeg mener, skohorn. Skohorn kan du jo bruke noe. Når bruker du skohorn? Du har gitt et tegn med fingeren, Steinar. Vær så god. Vær så god. Fortsett ditt resonemang først, så skal jeg komme med motargument. Jeg tror at skohornhender er mye mer praktisk enn kyllingbein. Nå sier jeg bare egentlig om igjen det jeg sa i sted. Nå skaper du deg for å skape dramatikk i programmet, sånn at det blir underholdning av det. Fordi skohorn kan du stort sett bare bruke til å spise ris og til å ta på deg skoene med. Ja, super. Mens kyllingføtter, altså... Og de har altså egenskapen til vanlige fingre? Ja, de kan jo gripe. Du kan jo faktisk henge opp... Spørsmålet er... Henge deg. Dilemma er egentlig... Henge opp, ned, og så henge... La meg få slippe til her nå. Ja, ja. Dilemma er egentlig skohornhender, eller rare fingre laget av kyllingbein. Altså at du har stygge fingre da. Det er skohornhender, eller stygge fingre. Det er ikke kyllingbein. Det er ikke beinet inne i kyllingen. Vi snakker om føttene til kyllingen. Oh, ja. Men kan du gripe så masse... Du kan gripe så mye du vil! Ok. Grip i vei. Jeg går selvfølgelig for kyllingfingre. Jeg går selvfølgelig også for kyllingfingre. Selvfølgelig for kyllingbein jeg også da, hvis det er så... Det gjør det nok. Kjempebra. Du har skohorn på en, og så kyllingføtter på den andre. Ja. Da er det pause.
Ja, det pause. Det egentlig ikke lov å si sånn om dilemmaen, eller? Men altså, alle går for kyllingbein. Da tar vi musikalsk avbrekk, så får vi nyheter, så blir det musikalsk avbrekk igjen, og så er vi tilbake igjen i radioresepsjonen. Dette er Rehab med Amy Winehouse. Marit Larsen, du... Marit Dubedore, kunne man nesten sagt. Ja, det er egentlig Marit Dubedore, ja. Men vi skriver det om til Marit Dubedore. Mm. Marit Larsen var det med If a Song Could Get Me You i radioresepsjonen på NRK P3. Tore Sagen, hei til deg. Hei til deg. Hei til deg, Bjørte Paul Kjøstheim. Hei til deg, Steinar Sagen. Hei Potifar. Til Potifar. Hei. Like, gammeren. Yes. Nanbrøeksperten, Tore Sagen, den unge trollmannen. Mm-hmm. 110, blir du kalt. Og kjekken? Nei, det er noe du finner på selv. Ja, men jeg synes det er ganske passende. Ja. Jo, det er jo... Fribrytteren her? Ja. Jeg kan også si hva jeg blir kalt, sånn at... Jeg sa Potifar, jeg. Ja, kjempebra. Ja. Jeg kaster meg på Potifar, det er greit. Ok, Potifar på meg, og så mange tilleggsnavn på dere. Mm. Det er greit. Vi har en time igjen av vår nydelige sending. Veldig hyggelig at du hører på der ute, uansett hvor du måtte befinne deg. Vi pleier jo å ha en liten idemildring om hvor folk befinner seg når du hører på radioresepsjonen. Mm. Og Tore, hva tror du i dag? Hvor tror du folk er? Nei, jeg tror at det er to litt rufseste studiner som går på fjernsynslinjen på Høgskolen i Lillehammer. Mm. Tissejenter, eller? To tissejenter som står med hver sin nesering bak skolen og røyker hasj. Ja, hva i all verden betyr tissejenter? Det betyr at selv om man ikke vet at de lukter urin, eller at de lukter urin, så ser det ut på lang avstand som om de lukter urin. Mm. Men det finnes tissegutter også? Ja da, altså, absolutt, og jeg har aldri sagt noe annet, men det er det jeg ser for meg akkurat nå, er de tissejentene står med og deler en iPod, og høre på da en gammel podcast. Hører ikke på live. Nei. Så det er litt vanskelig. Altså, dette er i fremtiden da, at de hører på denne sendingen. Det er riktig. Akkurat. Lukter de urin på lang avstand? Eller? Nei, det er ikke urin. De ser bare ut som de lukter urin. Ja, altså, de kan lukte sommerheng, de jentene der. Og de dusjer. Det er image deres, som, altså, rent fysisk, hvordan de ser ut, som ser ut som at de lukter urin. Men så gjør de ikke det. Hva er det du ser for deg, Kjøstheim? En lastebilsjåfør på 8-49. Akkurat. Mann, renner jeg med? Ja, det er en mann, ja. Mm-hmm. Og han hører på direkte, han har ikke podcast. Nei, akkurat. Han hører på direkte, og så kjører han... Lastebil. Ja, men jeg tenkte hva han skulle... For han hadde opp hva i lastebilen sin. Ja, riktig. Hva slags spedisjon han bedriver? Ja. Is. Is? Ikke noe... Altså iskrem? Iskrem, ja. Iskrem, ja, akkurat. Henning Olsen, eventuelt da. Jeg ser for meg en bødbilsjåfør, kanskje i Bergensområdet. Samme sjanger. Jeg kjører sånn boks... Box delivery? Nei, box delivery. Finns det fortsatt, eller har det skiftet noe som Bring har kommet? Ja, kanskje det har skiftet, men han har ikke fått ny bil, så han heter fortsatt box delivery, ja, og har den grønne adressen. Og så hører han på, og synes det er veldig morsomt. Han har ingen, eller veldig lite utdanning, og trives med det. Han har mange venner. Han har mange venner, og faktisk en ganske fet leilighet i forhold til hva han tjener. Fy søren. Ja. Det er det vi ser for oss. Det er rart med det. Hvis du har et dilemma til oss, send det til 1987. Kodord er resepsjon. Vi skal også ha snackstesten. Mm. Den er internasjonal. Ja, og som vi sa tidligere, klarer du å gjette hva, det, hva dette er? Og hva dette er? Så vinner du altså den gamle autofilbilen, og det er en svær firehjulstrekker, rød, med autofil på trykk, og vi kommer til å signere panseret hvis du klarer å gjette hva dette er. Det er vel en pick-up, er det ikke det? Det er en pick-up, ja. Er det en pick-up? Ja, det er det faktisk. Det er faktisk den var jo oransje tidligere. Mm. Når, når de fant ut at de skulle legge ned programmet, så farget den rød. Ja, det synes jeg ikke var så dumt det. Nei. Nå har jo han, Jan Egil Larsen, dratt til, jeg vet at han heter Erik og Jøn, på hans bekostning, han dratt til TV 2 og forlatt oss, fordi han ikke får lov til å lage bilprogram i NRK lenger. Det er for jævlig. Det er for jævlig. Ja, det er kjempedumt. Synd. Synd. Dette her er rock i rockkanalen på P3, Rage Against the Machine, Bulls on Parade. Du hører på radio. Radioresepsjonen på P3. Hva vil du helst være? Vil du hatt det? Herregud, får du en søkproblem til? Nei, fy faen. Faen, det er vanskelig, ass. Det er noe tydelig på. Må jeg velge den ene? Dilemmas! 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 Dilemmas i radioresepsjonen. Hei! Men aller først, før vi begynner med dilemmaer, så vil du gjerne si en fun fact om Bulls on Parade med Rage Against the Machine. Ja, om jeg ikke tar helt grunnig feil, så fra den perioden hvor jeg jevnlig kjøpte magasinet Guitar Player, så husker jeg at et år, så tror jeg det var denne Bulls on Parade som hadde en gitarsolo som ble kåret til årets beste gitarsolo. Tenk deg det, og den er ikke, jeg synes ikke den er særlig god. Det er bare rare lyder. Det er vanskelig det. Jeg mener at juryens begrunnelse var mye at den var nytenkende og kreativ, og gjør det på den gamle måten.
måten, sånn som Van Halen eller Metallica gjør det. Ja, ja, ok, det er, jeg er enig i det da. Men det, jeg synes ikke folk skal få kredd bare fordi de gjør noe som er nytt. Det er ikke bra bare fordi det er nytt. Nei, men kanskje de likte melodien i tillegg da. Den ene passet veldig bra sammen med denne låta. Jo, jo. Men jeg tror, vet du at gitarplayer hadde sånn forskjellige sjangre, de korte sånn soloer og bassgitarister? Heter det korte? Kåret. Ja, riktig. Så de forskjellige gitarristene innen jazz og, ja, og fusion og rock. Ja, det er klart at en jazz-solo ville aldri kunne være med inne i denne konkurransen. Det ville være en veldig isolert konkurranse. Ja. Er det juks, rett og slett? Det er juks. Jazz er jo bare improvisasjon, nesten. Det er nesten bare, på en måte bare tull jazz. Selv om det kan være flott å høre på, så er det veldig mye tull. Det er tullete. Ja. Det er koselig, det er sånn å ta et glass røven og høre litt på jazz. Mm. For det er det jazz er for meg. Absolutt. Det er nesten litt humor, det er sånn humor. Ja, humor-melodi. Musikkens humor, ja. Musikkens humor. Ja. Musikkens humor, altså Falsk Mathisen, er det jazz? På en måte kan en du måte, si at det er jazz, ja. Okay. Men hvorfor kjøpte du gitarplayer? Jeg kjøpte det fordi jeg syntes det var interessant å lese det. Ja, men du var jo også på vei til å bli både bordtennisproff og gitarspiller, du, i sin tid. Det har spriket i mange retninger for meg, men hverken gitar eller bordtennis forfulgte jeg så voldsomt. Nei, det gjorde ikke det. Finnes det bordtennisplayer? Det er min humor. Ja. Det, men jeg tror folk liksom... Ja. Der ute så tror jeg de liksom bikket på hodet. Vanligvis så ville Steiner jeg sagt noe sånn humor har vi ikke her. Men da får vi alltid høre det etterpå at jo da, sånn humor har vi her, ja, mener lytterne. Ja. Vi skal til dilemmaene vi. Vi skal få et dilemma her fra... nå må jeg bare... Unnskyld. Ja, kanskje jeg skal ta fra Morten i mellomtiden. Ja, jeg tar fra Morten, ja. Han er født i dag, sier han, på morsomt vis. Mm. Til, han skriver egentlig vil, men han skriver til. Vil dere være Lars Monsen eller Chuck Norris? Altså, han må velge, man må være en av de. Ja. Og som du nevnte når vi tok opp det dilemmaet i stad under en låt, så fant vi ut at vi vet veldig lite om Chuck Norris sitt privatliv. Kanskje blir han slått av faren den dag i dag. Det som er morsomt med Chuck Norris og Lars Monsen er at Chuck Norris er en skuespiller, spiller mange roller i filmer og så videre. Jeg har ikke sett han så mye som privatperson, mens Lars Monsen er jo en privatperson som er foran kamera. Han, det er jo dokumentarserier han lager, ikke sant? Så vi kjenner Lars Monsen bedre enn Chuck Norris. Men jeg tror at Chuck Norris er sånn, tror jeg at han er også litt sånn politisk engasjert, litt sånn svartsnegger-aktig, sånn at han er... Republikaner? Sånn, det regner jeg med, det er han helt sikkert. Men i tillegg til å være skuespiller, så behersker han jo mange av disse martial arts-formene, sånn en kløpper til å slåss og sånne ting hvis du skulle komme opp i dårlig vær da. Men det er jo alltid dette, når man skal velge mellom å være tøffe menn, så kommer alltid disse slåssegenskapene opp, og jeg merker at jeg trenger nesten aldri de slåssegenskapene jeg har. Jeg har aldri slåss, jeg. Det skal jeg si til dere, gutter. Jeg har aldri, bortsett fra på barneskolen en gang, liksom. Jeg har blitt banket opp et par ganger, men jeg har aldri slåss tilbake. Jeg er sikker på at jeg kunne slått fra meg, liksom. Det er ikke det. Fy søren, overrasker du meg, Tore, vil si at når du har fått bank, så har du bare stått liksom og tatt imot og ikke... Ja, for det som skjedde var at da det ikke ble en ordentlig håndgemming av det, så ga da angrepsmennene seg. Altså, det var flere, ja da. Ja. Og da gikk de bare hvert til sitt, og så sa vi, ha det bra, takk for nå, vi ses på skolen i morgen. Jeg holdt jo en gang på å banke opp en fyr som hadde plaget deg, Tore, husker du det? Ja, det stemmer det, riktig. Jeg la det i bakken og hevet neven. Men han var også 5 år yngre enn deg, og da var det virkelig, da var det tøff. Da tok du en... Men man skal jo ikke begynne å slåss med folk som er større enn seg, det er jo helt idiotisk. Det er feil, det. Ja, men det er lov også å banke noen som er yngre enn seg hvis du får svar eller noe. Du kan jo banke hvem du vil. Ja, det kan du i og for seg, ja. Men, uansett, altså da Chuck Norris eller Lars Monsen. Lars Monsen sitter jo da på en del kunnskap om friluftsliv, som du og jeg, Tor, i hvert fall er veldig glad i. Du er ikke så glad i friluftsliv, Bjørte? Nei, ikke egentlig, men jeg synes det er kult allikevel at Lars Monsen er flink på det der, at hvis du er ute i villmarken, eller plutselig går deg vild, så klarer han liksom å overleve på... Men du går deg vild? Når er du går deg vild? Det er vanskelig å overleve i skogen. Herregud, gå! Så jeg sier som Bear Grylls. Jaha. Han er sånn overlevelsesfyr. Ja. Han sier, gå ned i dalen, finn en elv, gå, følg elven ned til et kjern, og da finner du ofte noen folk også. Det er folk der, da. Ja, stort sett. Ja, da går jeg for Lars Monsen, siden jeg vet jeg går for Lars Monsen. Ja, hvis jeg ikke går meg vel, vil, så går jeg for Chuck Norris. Men ikke gå deg vil, kjempe. Da. To på Lars og en på Chuck, da. Altså Bjørte på Chuck, da, selvfølgelig. Komme i gemeng med mafian, eller ha kronisk munnsår rundt hele munnen, skriver Julie her som et dilemma. Og da kommer vi i gemeng med mafian, eller kronisk munnsår rundt hele munnen. Og da snakker vi om skikkelig ordentlig herpes rundt hele kjeften. Altså. Ja, jeg merker jo at det er jo, man får jo en sånn, når man har noen etter seg på den måten som mafian da ofte opererer, så får man en varm og ekkel følelse i seg, og man ser seg over skulderen hele tiden. Mm. Men hvis man har munnsår i hele fjeset, så er man bare fullstendig klar over at jeg har munnsår i hele fjeset, og det må jeg leve med. Ja. Og så får man litt dårligere selvtillit av det, men det går an å leve, det er mange som lever livet sitt med litt dårligere selvtillit, og det går helt fint. Og det du kan gjøre da, hvis jeg har
et tips til de som har munnsår i hele fjeset, det er å ta bilde av kroppen din naken og legge den ut på internett, og så se hvor mange fine komplimenter du får for bare den. Og så kan du legge ut bilde av bare fjeset ditt, og se hvor negativt du får høre. Ja. Hei, du har munnsår rundt hele munnen. Ja, det visste jeg, men jeg har veldig fin kropp. Ja. Ja, det stemmer. Men det som er også greien, at hvis du har mafian etter deg og klar beviser dette for politiet, så skal det være mulig å få ny hemmelig adresse, nytt navn, og Witness Protection Program. Finns det i Norge, altså? Ja, det gjør det. Ja, det mener jeg. Ja, det gjør det. Ja, det gjør det. Du vet det? Ja, jeg vet at det gjør det. Du, for du har snakket med en fyr som vet at det... Jeg har snakket om noen som vet om noen som... Ja. Sier du at du selv i et Witness Protection Program? Nei, det ikke, det ikke. Det ikke den lureste jobben å ha hvis du i et Witness Protection Program. Jeg får nesten aldri jobb som radioprater hvis heter, du i det. Han, Bjørte heter egentlig Dimitri Corneliusen. Ja. Og jeg får fulgt av mafia. Bjørte Perl Kjøstheim er bare et artist nå. Det er dumt at du sa det. Ja, det var dumt. Beklager det, Bjørte. Så får du klippe det fra podcasten i hvert fall. Ja, det må du gjøre. Ja. Men jeg går for fulgt av mafian, ikke? Jeg går for kronisk munnsår rundt hele munnen, for jeg har så fin kropp. Jeg går også for kronisk munnsår rundt hele fjeset, for jeg har også så fin kropp. Dimitri, du gikk for... Mafian, for jeg har ikke så fin kropp. Stemmer. Skal vi gi oss der, eller? Jeg synes det. Ja. Skal vi ta ett til? Ja, da var jeg i gang med å klappe for alle innsendte dilemmaene allerede, men... Ja. Få høre den neste, da. Så kan vi se om vi tar det. Ja, få høre den neste, da. Nei, jeg har ikke den neste, derfor jeg skal klappe. Vi tar kortet nå, da. Fra Syver. Hei, Syver. En mobil uten mulighet for å skrive tekstmeldinger, eller alltid ha lite batteri på mobilen? Nei, det var et kjedelig dilemma. Jeg går heller for å ikke skrive tekstmeldinger. Ja, det gjør jeg også. Det gjør jeg også. Jeg har lov, nesten. Kult. Tusen hjertelig takk for alle som har sendt inn sms og e-post til oss i dag. Fortsett med dette. Det gjør at vi klarer å lage to timer med lettbeint underholdning for mange andre igjen, ikke sant? Den neste låta, hvis jeg kan få lov til det, så vil jeg gjerne lese opp alle som har vært med å lage den. Ja, vær så god. Det er Nathaniel Irvin den tredje, Charles Joseph den andre, Janelle Monáe Robinson, Wolfmaster Lightning og Kellis Parker Jr. Ok, så det er The Skunks, egentlig, sammen med Chanel Monae. Ja, det skulle bli et skikkelig bra resultat. Så mange spesielle folk, og så mange kongelige, så må det bli bra. Det er Lordenes egen låt, dette. Det er Lordenes låt. Lordenes låt. Dette er Violet Stars Happy Hunting. Utropstegn, utropstegn, utropstegn. Hører du på P3? Viva la vida var det med Coldplay i radioresepsjonen på NRK P3. Skal vi ta en av de nye jinglene til kanalen, Tore? Bare for å demonstrere at det er helt nytt. Det er kort en. Ja. Du hører på P3. Oi, sant. Den er relativt tøff. Ja, den er, altså, du skjønner at du hører på en ganske kul radiokanal når du hører de jinglene. Det er noe særlig tvil, da. Ja. Det, vet du hvem som er stemmen bak disse jinglene, Bjørte? Nei. Du vet ikke det? Hvem er det? Han heter Mats, og han sitter ute i gangen her. Sammen med Mira Craig, da, den flotte soul R&B-artisten. Eller hva slags musikk? Soul? Jeg vet ikke hva slags musikk. Er det soul? Jeg vet ikke. Jeg har aldri klart å kategorisere hverken Boogie Man eller noen av de andre. Det, skal jeg si hva jeg tror det er? Ja, si det. Tribal Dance, det er det jeg tror det er. Det der, ja. Åh, akkurat. Ja. Det nærmer seg radioresepsjons internasjonale snackstest, og det er foreløpig ingen som har klart å gjette hva slags snacks vi skal teste i dag. Det er så å si umulig, da. Ja, det er utrolig klok. For det er en norsk variant, en norsk snacks vi skal teste, og en vi har fått tilsendt fra en... Singapore, tror jeg det. Singapore, fra en fyr som heter Hugo, faktisk. Hei, Hugo. Hei, Hugo. Og den som Hugo har sendt inn, hører sånn ut. Det er rar lyd, altså. Du hører ikke den i Norge. Og denne har jeg kjøpt for egne penger. Men du kan få den i NRK, da. Ja, jeg kan det, men jeg gidder ikke skrive sånn skjema. Du må skrive langt skjema. Men den, sånn, den norske snacken vi skal teste, den er ganske... Snacksen, du må si det. Kanskje snacksen, ja. Ok, den er ganske ny. Ja, det er en nyvinning, rett og slett. Og det er jo et hybrid-snacks. Det er jo ikke en ren snack i seg selv. Nei, det har vært sånn voldsom reklamekampanje foran i fjernsyn også. Ja da. Blant annet så... Fjernsyn har kalt noe tilbake i det hele tatt. Nei, ikke det hele tatt. Men det er jo et stort konsern som har laget dette her. Så skal jeg love deg. Masse penger. Ja. Det er helt riktig. Det er bare å glede seg. Vi skal teste det snart. Før det skal vi høre Pet Shop Boys, It's a Sin. Det er en av dine favorittlåter noensinne, i hvert fall ditt favorittband. Det var mitt favorittband da jeg gikk på, altså på barneskolen. Jeg var på leirskole. Dette var jo på 80-tallet. Du hadde råd til det? På 80-tallet. Hadde innvandrerne i klassen også råd til å være på det? Ja, alle hadde råd til det, mener jeg husker. Var det en sånn egenandel du måtte betale der? Altså? Ja, men det var ofte sånn, enten måtte du selge masse kaker, og det klarer man aldri på sånne kakelotterier, for det er jo ikke særlig innbringende. Nei, for det er dritt, for ingen vil ha det ekle kaken. Og så var det ofte da elever fra den sørøstlige delen av verden som ikke hadde råd til å være med på sånne ting, og det har, jeg står det full respekt av det, men, eller det gjør jo egentlig ikke det. Men, ikke egentlig, nei. Det er dumt. Det er trist at ikke alle kan være med, da. Men det var godt å høre at dere fikk det til denne gangen. Vi fikk det til
den, ikke denne gangen, men den gangen fikk du det til. Og da husker jeg, hvis jeg skal mimre litt tilbake til lærskoledagen, ja, som var Ringebu, Venabu lærskole. Veldig fint område, gikk turer og så videre, og jeg tror at det var en jente der fra Rustasaga skole, som var det flere skoler. Ja, flere skoler, ja. Riktig. Multiple schools, som det heter. Hva heter hun? Hun heter Karianne. Men hun heter ikke Karianne i et ord, hun heter Kari Anne. Hei, Kari Anne. Jeg tror hun var forelsket av meg, men nei. Det tørte ikke jeg, og jeg tørte ikke å snakke med henne om det. Forfølge det, nei. Så det ble jo sånn, når vi dro tilbake til Oslo, så jeg, ha det bra, for aldri mer se deg, Kari Anne, som går på Rustasaga skole, som hun er... Hun går vel ikke der fortsatt, hvis du prøver å helst henne? Hun gikk der, da. Ja, riktig. Mm. Ja, lurer på hvor Kari Anne er i dag. Ja, det, ja. Ja, jeg tror ikke det har gått så bra med henne. Det vet vi ingenting om, Tore. Nei, jeg vet ikke det. Det vet vi ikke noe om. Men dette hadde noe med Pet Shop Boys å gjøre? Ja, for da hørte vi på It's a Sin hele tiden. Ah, ok. Og andre ting som skjedde på den, på den lærerskolen var at vi ble kalt inn til allmannemøte, fordi noen av de slemmeste guttene i klassen hadde bomba den CP-rammede datteren til han som ledet stedet. Det så unødvendig å dra med seg CP-rammede døttere inn på en lærerskole. Nei, men det helt unødvendig å mobbe også hvis du kommer som gjest på et sted, ja. Og så det landlorden der, så har han en CP. Hun må jo gå på skolen selv om hun har CP, kan ikke bare gå rundt og henge og ri på hester og ake gjennom... Ja, men CP-rammet har ofte en dag hjemme i uken, eller noe sånt. Hva har de det? De har en ekstra... Hun var jo da for ung. De har 4 dagers uke, CP-rammet. Til å gå på skolen. Ja. Åja, oh, altså hun var så ung, ja. Ja, men da fikk alle en lærepenge til og med han, to av de slemmeste gutta i klassen. De angret på det de hadde gjort, og begynte å grine, og gikk og ba om unnskyldning. Så det ordnet seg, men det er klart, det setter jo støkk i både, altså, i småbarnes... Du har helt klart mange minner knyttet til denne sangen. Jeg også mener at jeg visste frem penisene våre til hverandre også. Nei, det var ikke noe man gjør, det er som man gjør. Ja, det er helt naturlig. Bestialsk, spør du meg, men... Er det bestialsk? Det er ikke bestialsk. Jo, jeg synes det. Hvis du hadde skjært av penisene, så hadde det vært bestialsk. Men du gjorde ikke det, da. Nei, det er fortsatt min penis i nakt. Ok, her er den altså. Håper den bringer tilbake noen minner for deg som hører på også. Dette her er Pet Shop Boys. It's a Sin i radioresepsjon på NRK P3. For Tore, jeg ser, viser du frem penisen nå. Du skal ikke gjøre det. Sånn humor har vi ikke her. Og husk at det er jenter og eldre som hører på også. Ja, ja. Beklager. Ja. Radioresepsjonen. Herregud, minnene kommer tilbake også. Pet Shop Boys var det. It's a Sin i radioresepsjonen på NRK P3. Father forgive me, I tried not to do it. Det er veldig flott bridge i denne sangen. Det er kristent, eller? Er det faen, ja, jeg, nei, det tror han snakker altså han, det er ja, han går til litt mer komplisert som så, virkelig, som ja, det er litt det er litt mer komplisert som så han går til skrifting og så sier han det så, Father forgive me, I tried not to do it så har han gjort en synd, ikke sant? Men hva han har gjort synd. Da? Han har mobbet CP-er med det barnet. Ja, jeg vil gjette på at det er noe utenom ekteskapelig sex jeg da, inne i bildet her. Okay. Ja, og dette her var jo før altså Neil Tennant kom ut som homofil. Mm. Han var ikke homo før han på midten av 90-tallet gikk ut. Hvis han hadde vært homo, så hadde han helt sikkert stått frem da. Det skjønte jeg ikke. Nei, jeg sier bare at han var ikke homo da, sier du. Og da sier jeg nei. Da, hvis han var homo, så hadde han stått frem da. Jeg skjønner ikke pauseringen, jeg skjønner ikke hva du lurer på. Hvis han hadde vært homo, så hadde han stått frem da. Ja, du sa at Neil Tennant, han var ikke homo på den tiden han da. Nei, nei. Og da han stått frem i senere tid. Ja. Og så sier han, nei, for hvis han hadde vært homo da, så hadde han vel stått frem da. Det kan være at han har vokst opp i en svært religiøs, konservativ menighet. Mm. Og så har han gått og skriftet, og så føler han skyld og dårlig samvittighet, fordi at han er homofil. Ja, det er en pre-homo-skapegreier. Pre-homo-skapegreier. Så sier faderen til han, oh no, no worry. Sier han det? Nei, jeg vet ikke hva han sier, men han sier det. No, let's marry for gay, no, yo. You're welcome here in this church. Det yes. Tviler jeg sterkt på. De katolikene er ganske helsprø, for å si det mildt. Det er det. Vi skal til noe som er mye mer lettbeint enn å diskutere homofili og synd og katolske kirken. Dette her er snackstesten. Snacks. Send bollen rundt da. Crisps. Jeg hungrer for en. Hungrer. Nachos. Hey. Potato gold. Løk. Jeg liker det bedre dagen etter. For da er de mye. Paprika. Cheese. Radioresepsjons internasjonale snackstest. Og helt øverst på den internasjonale snackstesten så ligger den vi testet forrige uke, Smash med 86 R'er. Ja. Og det er ganske formidabelt. På andre plass, Mori Tortilla Chips Cheese med 73,6 R'er. Og på tredje plass, Polly Pianutter med 64,3 R'er. Hva skal vi teste i dag, Bjørte Paul? Vi skal teste nok et produkt fra Polly, et produkt som heter Småsulten med nøtter og bær. Det heter Småsulten? Yes! Jeg trodde det var bare spørsmål, ja. Er du Småsulten?
Nei, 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 det heter småsulten. Men da må det jo være svaret da, det kommer jo ikke, så det må jo være det det heter. Småsulten, svaret nøtter og bær. Det er ikke svaret på spørsmålet. Det er disse små pakkene som dere sikkert sett reklame for og i butikken selges overalt nå, til folk i farta som på en måte ikke har tid til å spise disse. Det er en sånn reklame, vet du, om det er musikkkorpset som går forbi en kiosk, og så er det en i musikkkorpset som springer inn og kjøper seg en småsulten nøtter og bær, og så springer han ut igjen, og så spiller han videre. Ja, riktig. Så selv om du spiller i korps eller gjør noe annet, så har du alltid tid til å kjøpe deg en sånn pakke med småsulten. Det er lurt. Det er et marked som er veldig lurt. Selv anbefaler jeg bare å ta en brødskive eller en salat, for jeg synes at det å spise godteri når man er småsulten, det egner seg dårlig. Det er ikke så sunt, altså. Det er sikkert mye salt og det er en god del salt. Les litt på pakken da. Det som er i denne pakken her, det er pianøtter, cashewnøtter, tørkede blåbær, tranebær og ananas. Ananasen og tranebær er også tørkede, eller? Ja, alt tror jeg i tørke. Plenty tørke. Når det, kan man få lov å smake på det? Jo, ja, du skal få smake nå. Du har åpnet den over hele, ikke laget en liten flik. Ja, for det var, den fliken blir alt for liten. Man spiser det på samme måte som man spiser peanøtter, rister det rundt i hendene før man kaster det inn i munnen. Det er viktig, tror jeg, for å få den smaken av alt samtidig. Men tranebær, det var ikke så gærent egentlig. Nei, det var ikke dumt. Det er veldig sånn, det er jo et nødproviant. Det er jo ikke godteri egentlig, det burde egentlig ikke få lov å være med i snackstesten. Ikke så veldig salt som jeg kanskje hadde trodde det skulle være. Det kunne vært noe saltere. Jeg synes det var litt kjedelig. Ja, det er litt kjedelig, og så er det litt tørt. Fingerslikkefylen er bare salt, ja. Det er ikke noe spennende. Nei, jeg synes det her var gør, ja. Nei, jeg vil ikke ha mer av det der. Nei, det er ikke så mye, ja. Det er for korps som er sultne. Ja, men jeg tror helt sikkert at det gjør nytten hvis du absolutt ikke, eller hvis vi ikke har noe som helst annet. Da kunne vi hatt den internasjonale matfesten, da, for liksom, hvis det er det det går på. Men det er kanskje ikke det er så dumt. Nei. Jeg synes det ga meg veldig lite, og jeg føler meg litt som en dårlig fyr som spiser godteri når jeg egentlig blir spist mat. Ja. Det får nok 59 ærer av meg. 59 ærer fra Bjørte Paulus. 10 ærer av meg. Ja, jeg synes det var så dritt. Jeg synes dette er for kjedelig. Altså man kaller det snacks, men så er det noe annet. Dette her er et forsøk på å lage et sunt mellommåltid. Så som snacks så får det nok ikke mer enn 18 fra min kant. Det er veldig dårlig. Det er veldig dårlig. Jeg skal regne litt ut hva dette blir. Vi ser hvor den plasserer seg i lista. Og det kan se ut som om den havner på en foreløpig siste plass etter Pringles original. Jeg tror jeg var alt for snill nå, men ok. Ja. Nå skal vi spille den, ja. Dette her er altså da Ingrid Olavas Her kom vinteren. Eller Jukkes. Med Ingrid Olava. Ja, i stedet for Jukkes. Dette er radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen på P3. Snacks. Send bollen rundt da. Crisps. Jeg hungrer for en. Hungrer. Nachos. Hey. Potato gold. Jeg liker det best dagen etter, jeg. For da er de like. Paprika. Cheese! Radioresepsjons internasjonale snackstest. Og før det hørte du Ingrid Olava og hennes versjon av Jukke Valentinernes Her kommer vinteren, og Jukke har bursdag i dag. Nei! Eller hvis han hadde levd da. Ja, hvis han hadde levd for lengst. Han er veldig, veldig lenge siden han døde. Men han er nok jord nå, vil jeg tro. Han er ikke jord nå, tror jeg, vil jeg tro. Ja, han er nok jord nå, vil jeg tro. Ja, og han er en av de største norske moderne poetene. Jeg trodde det var Sigbjørn Obsfelder, men så feil kan han også. Nei, Obsfelder var ikke så moderne som Jukke. Men han var i hvert fall norsk. Ja, men det var Jukke også. Ja, det er sant. Det. Og Ingrid Olava er også norsk. Det er sant. Ja. Jeg tenkte apropos den snakkes. Du kan laste ned den sangen her, jeg bare sier det. Man kan laste ned den, og så støtter man regnskogfondet. Har ikke regnskogen stabilisert seg nå, eller river de den fortsatt ned? Nei. De river fortsatt som bare juling. Men da tar det slutt noen gang. Det virker som det er uendelig mengde med regnskogen. Men poenget, altså, de river jo ned, men det vokser jo tross alt opp igjen. Ja, altså, det er ikke sånn at regnskogen bare, altså, det kommer jo nye regnskogtrær. Ja, men du... Det tar tid, selvfølgelig. Altså, jeg skal begynne å gi penger til regnskogfondet når jeg begynner å bli tungpustet, skjønner du? Ja, det er bra. Jeg føler ikke at jeg har nok oksygen. Kanskje det blir på tide å gi noen penger til regnskogfondet. Jeg synes at den norske skogen lager mer enn nok oksygen. Jeg synes jeg er fornøyd. Det vokser jo til. Altså, hele Norge vokser jo igjen. Det vokser jo igjen. Ja. Men du kan også laste ned hele programmet. Hvis du ikke vil laste ned bare sangen, så kan du laste ned. Det er gratis, men jeg tror du må betale for å støtte regnskogfondet, så hjelper det ikke bare å laste ned. Okay. Vi skal teste en utenlandsk snacks. Ja, den kommer fra Hugo, og han har vært og kjøpt snacks i Singapore. Ja. Og vi skal prøve
Haldirams Classic Nutcracker, og det er såkalt roasted peanuts eller det er ristede. Noe av det beste jeg vet ja, Nutcracker, kjempe. Det høres ut som noen tar et skikkelig ballgrip på deg. Ja, det, ja, det er min humor også. Det som er så kult med den pakken er at det står nøtter er godt for deg, og det er kolesterolfritt. Nei, det er mulig. Og det er jo sånne roasted peanuts er jo ofte noe man får på flyreiser og så videre, så jeg tenker veldig på reise når jeg lukter eller smaker. Er det hva jeg assosierer med snackstesten i dag, eller er det snackstesten? Jeg tømmer meg for all informasjon jeg har om det produktet vi tester. Takk for det, tusen takk. Dette her gleder jeg meg til. Jeg tror det ser veldig godt ut. Det ser ut som bitte små, for å være helt ærlig, så er det som bitte, bitte små nygrillede kyllinger. Faktisk gjør det det. Ja. Men det er altså da... de var ganske... Det smaker litt asia, alle. Det smaker veldig asia. Det var veldig stert. Shit, de var ganske sterke. Oi. Men herregud, så godt. Ja, det var ordentlig godt. Det var morsomt. Oi, det er det sterkeste jeg har spist av godteri, altså. Og det er vel en sterke. Det er nøttcracker, altså. Ja, det er nøttcracker. Men de var veldig god. Hva skal du lese litt på innholdsfortegnelsen nå? Det står hva som er så sterkt. Ja, det står black, svart pepper. Oi, fy. Og fisøl. Ja. Smaker litt fisk av det også. Ja, og så chilipulver er det også. Jeg leser veldig sent i dag. Ja, du leser ikke radiovennlig, vet du? Nei, jeg leser inni meg. Åh, oh, shit, dette var sterkt. Fingerslikkefyllen, nydelig. Altså, du er som å spise en runde til med retten, når, eller med snackset. Det er som å spise en helt fersk chili, synes jeg. men dette er sånn at du klarer ikke å stoppe å spise det heller, for det var, åh, det var men det hadde du hvis du har en iskald pils, eller nei, lettøl da, hvis du ikke drikker pils. Vet, ved siden av så må dette være midt i blinken. Ja, dette var noe av det beste jeg var borte, det beste jeg var borte, men noe av det morsomste jeg var borte. Ja, hva gir du, Tore? Jeg gir 88 R'er. Oi. Jeg skal opp dit, jeg tenker. Jeg skal opp på 87, jeg. Oi, en under. En under, ja. Jeg går på... 80-20 i går. Nei, det var veldig bra. Så likt. Jeg kan fortelle at Polly Småsulten, Nøtter og Bær, havnet på en foreløpig siste plass med 29 R'er. Og nå skal jeg regne ut, hvis dere bare småsnakker litt. Jeg synes Steina argumenterte så veldig bra egentlig på den forrige, som jeg var litt snill. Jeg har hele 58 på, nei, 59 på småsulten. Vil du trykke deg på det? Nei, jeg kan ikke gjøre det nå, for jeg synes det funker jo så bra til sitt formål, hvis du er småsulten og sånn. Men Steina argumenterte med at det var et dårlig snack. Ja, og det er helt enig. Et dårlig snacks. Og ja. Det er jeg enig med deg. Vi har en utlending på topp. Nei. Yes, denne, hva heter den? Nutcrackers. Haldirams Classic Nutcracker. Yes, Nutcrackers fikk 87,3 R'er, og det legger seg på en førsteplass foran Smash. Det er nesten ikke mulig. Altså, Smash allerede slått ned til en andreplass. Det hadde ikke mange trodd. Og dette her er, det blir bare mer og mer spennende. Og hvis du har en snacks til oss, så send den til oss på radioresepsjonen. NRK P3 0340 Oslo. Første nøtte har ikke vært på den lenge. Vi må hente noe drikke med en eneste gang. Jeg står her også at de kan sine saker. Haldirams, de har laget snacks siden 1941. Å, herregud. Å, ja, to år inn i krigen. De var ikke så påvirket av det Singapore. Nei, det var ikke så farlig. Ok, fint. Vi kommer til å legge ut resultatet av internasjonale snackstesten på nettsidene våre. Unnskyld, hvordan var det? nrk.no/rr. Det kan du gå inn nå også og kikke litt på ting og tank. Ja. Har du noe mer du egentlig skulle sagt? Ja, dette her er Black Kids, so I'm not gonna teach your boyfriend how to dance with you. I'm not gonna teach your boyfriend how to dance with you. Åja, oh nå først skjønner jeg det. Altså, du skal ikke lære kjæresten. Jeg trodde det var sånn, jeg skal ikke lære deg, jente, å danse med kjæresten din. Men så er du altså, skal ikke lære kjæresten din å danse med deg. Det tok altså kanskje 2-3-4 måneder før du forstod hva det er. Det samme med meg da. Ja, det gikk opp for deg også. Ja, det gikk opp for meg nå, ja. Du har skjønt hele tiden at det er kjæresten det dreier seg om, ikke deg. Ja, skjønt at jeg snakker om kjæresten. Black kids, altså. For noen ordsmer de er. Flinke er det. Ofte er jo svarte unger smartere enn hvite unger. Det som er så morsomt er at det ikke bare er svarte unger med i dette. Er det hvite unger der også? Ja, og så er de faktisk litt voksne. Ja, det er, altså, de er over... de kan stemme i valg, ved valg. Ja, riktig, så over 18, ja. Jeg tror det er over 18, ja. Radioresepsjonen nærmer seg slutten. Jeg har lagt ut nå radioresepsjons internasjonale snackstest på internett. Så det er bare å gå inn der og sjekke. Hvis du lurer på noe, så gå inn der og sjekk det. nrk.no/rr. Bare to. Hva sa du? RR. Ja, to herrer, ja. Yes. Ok, da skal vi... Vi gjør som vi pleier, vi. Ja, det gjør vi. Ja, vi gjør som vi pleier, vi. Gå på sjokkmaskinen. Den som får strøm i seg blir skutt.
Som vanlig. Som vanlig. Jeg tror jeg får den i dag. Fin sending i dag. Ja, det var helt fint. Helt, jeg tror jeg får den i dag. Jeg er helt sikker. Begynner å bli dårlig batteri på sjåførsyn, tror jeg. Men det var bra at du fikk den. Det var veldig bra at du fikk den. Tore kan skyte. Ja, ja, det vil jeg gjerne gjøre. Å nei. Jeg skal skyte, så trekk litt til venstre så at jeg kan få sikta ordentlig på det. Skal vi se. Men si som du pleier, Steine. Bruk siktemidlene! Bruk siktemidlene! Ja, du er veldig streng. Han gjør det, vet du. Ja, nå gjør jeg det. Lukter brent her. Jeg tror det ditt din nøkkel. Kanskje jeg får hjerteinfarkt. Jeg satt midt i låret. På oversiden av låret, ja. Du får ikke så vondt, eller? Var det, spiller du? Nei, jeg spiller ikke. Nei, jeg spiller ikke. Det smertefullt? Det smertefullt, men det kunne vært mer. Jeg tror vi må lade opp både hagla, eller altså både MP5-en. Og du må skyte en gang til hvis det ikke var vondt. Du, ta tørka det foret til smilet. Vi lader den til i morgen, og så blir den som blir skutt i morgen, blir skutt av med nyoppladede batterier. Det, oh, det blir jo helt grusomt, da. Ja, det blir vondt, da. Det er bare å glede seg. Takk for sendingen, gutter. Selv takk. Og takk for at du som hører på nå har hørt på. Hør på Kenneth Torkel etter oss og last ned podcasten vår nrk.no/podcast. Ha det bra. Dette er Radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3.